Her har jeg akkurat fått med meg at de skal ha klart innsats for videre. Fly til Oslo med å ha bagasjen i neste rommet. Det var mitt ansvar å laste denne. Ja, sånn der. Nå er vi på vei ut med bagasjen som skal gå på kaldt fly. Hva fly vi skal gå på denne bagasjen vår nå? Oslo. Oslo, ja. Da må vi være kjapp så flyet går på rute, ikke sant? Ja. Ja, den bagasjen skulle lastes på Oslo flyet. Setter flyet til CRJ. Ja, sånn, der, hva er det vi har gjort nå? Vi har pusha et fly, ja. Dette Oslo flyet der har vi nå pusha. Og så har vi lasta og henta bagasjen. Og vi har lasta og henta bagasjen. Og du tok ansvar for bagasjen til passasjerene, ikke sant? Ja. Og lasta den fint i lastrommet. Veldig bra. Nå lander Bergen-flyet. Det var masse bagasje. Ja, nå laster vi København-flyet. Og i lastrommet har vi god kompetanse. Er det plass til alt sånn der? Jeg får lov å kikke inn i cockpit på flyet. Det blir spennende. Ja, jeg fikk en tur inn i flyet. Sånn der er det. Nei, det skal 6,8. Jeg har ordnet flytroppen. Har du kontroll på passasjerene sånn der? Ja, de kommer jo opp her og svært bort. Ja, de gjør det. Flere av dem. Her. Dette er rot unten. Her kommer innsjekker bagasje. Søkt i Bramley snart så. Det er nydelig altså. Var det høyt sånn der? Ja. Litt for skummelt? Ja. Ja, men du har vært inne i det tøfte. Det er stilig. Vent hjemme til Anders. For skolen. Tårnet med helikopteren der borte. Så sender han sånn der og går det. Veldig stilig. Tårnet var kult. Her, sermanbagasjen. Dette er sikkerhetskontrollen. Her er da avgangshallen. Heldigvis er det folk på jobb i dag, så flyet kan gå. Hvor er passasjeren da, Simmer? Skulle du kommet? Ja, men jeg er en passasjer. Da må du spørre om jeg har... Billett. Ja. Har du kontroll? Ja. Bra. Da må du si god tur til meg da. God tur, Simmer. Ha det. Simmer! Følelse med det rømme man har på jobb på flyplassen. Dette var kult.